har en sak mot dem. Våger noen av dere, når han har en sak mot sin neste, få saken pådømt av de urettferdige, av de hellige? Eller vet dere ikke at de hellige skal dømme dem? Og hvis nå verden skal dømmes av dere, er dere da uverdige til å dømme i de neste saker? Vet dere ikke at vi skal dømme engler? Hvor mye mer da i saker som angår dette livet? Når dere så har saker som angår dette livet, så setter dere dem til å være dommere som ikke blir aktet for noe i menigheten. Til skam for dere sier jeg dette. Så finnes det da ikke noen vis mann blant dere, ikke en eneste en som kan skifte rett mellom sine brødre. Men bror fører sak mot bror, og det får vantro dommere. Allerede dette at dere har rettsaker mot hverandre er et nederlag for dere. Hvorfor lider dere ikke heller urett? Hvorfor tåler dere ikke heller tap? Men dere gjør urett og volder tap endog mot brødre. Eller vet dere ikke at de som gjør urett ikke skal arve Guds rike? Far ikke vil, hverken horkarer eller avgudsdyrkere, eller ekteskapsbrytere, eller de som lar seg bruke til unaturlig utukt, eller menn som øver utukt med menn, eller tyver, eller pengegriske, eller drankere, eller baktalere, eller røvere, skal arve Guds rike. Slik var det en gang med noen av dere, men dere har latt dere vaske rene. Dere er blitt helliget, dere er blitt rettferdiggjort i den Herre Jesu navn og i vår Guds ånd. Jeg er lov til alt, men ikke alt gagner. Jeg er lov til alt, men jeg skal ikke la noe få makt over meg. Maten er for buken, og buken er for maten. Og Gud skal gjøre ende på dem begge. Men legeme er ikke for hor, men for Herren, og Herren for legeme. Gud reiste Herren opp, og han skal også reise oss opp ved sin kraft. Vet dere ikke at deres legemer er Kristi lemmer? Skal jeg ta Kristi lemmer og gjøre dem til en horkvinnes lemmer? Langt derifra. Eller vet dere ikke at den som holder seg til en horkvinne er ett legeme med henne? For det er sagt, de to skal være ett skjød. Men den som holder seg til Herren er en ånd med ham. Fly fra hor. All synd som et menneske ellers kan gjøre er utenfor legeme. Men den som driver hor synder mot sitt eget legeme. Eller vet dere ikke at deres legeme er et tempel for den hellige ånd som bor i dere, og som dere har fått fra Gud? Dere tilhører ikke lenger dere selv. Dere er dyrt kjøpt. La da legeme være til ære.